Dæven, hvor kaldt det. Hvor i helvete er de andre gærningene med folkene? Jeg har ikke sett noen her, folk her. Vi skal, vi skal jo åpne det her. Reise langveis ifra for å åpne en svær tunnel, og så kjenner svært vi hold. Ikke noe. Ja, og så står jeg her alene. Ja, ja, ja. Hæ? Er det min telefon til dine? Ja, det er din telefon til dine. Og nå møtte dette offisielle oppdrag. Hallo, er det Birgitta, ja? Nei, voila, voila, Vitta. Har du fått den i... Hva du sier, Birgitta? Det er jo ikke her vi skal være i dag. Det er jo feil hold. Åh. Hun sier vi skulle ha vært i skippa, Gurra. Og åpne det holdet. Det er ikke for neste her, det her ja, holdet. Ja, men kjære, det er så mange hold som åpner skippa, Gurra. Det gjør ikke noe. Birgitta, vi tar det. Vi tar den her. Bare ta den, du. Ja, ja, ja. Nei, vi bare skynder oss og gjør ferdig det her oppdraget. Vi har funnet en sånn kjekt hotell her i byen. Ja. Ja. Nei, men da snakkes vi. Det er ikke så farlig. Nei, det er ikke farlig. Kan du si meg, hvor mange campingvogner tror du vi får i det der holdet? Ja, det er jo cirka to. To? Ja. Det er noen mora de sine to, og så har du noen våre 32. Ja, det... Nei, skal vi kjøre på med tunnelåpningen? Ja, det her er... Vi kan jo presentere oss først, og det her er jo da samferdselsministeren, hun veier vesene. Og det her er da vare ordføren trafikk. Ja, og da har vi gjort unna den mannskiten. Ja. Da skal vi da gå over til det. Jeg måtte du ha med. Ja, da går vi over til uoffisielle. Vi skal da åpne den her brua. Det er jo en tunnel for faen. Ja, ja. Jeg tror du skal ta den, så skal jeg ta det her styret, skjønner dere. Det her er da Nord-Norges lengste og største hold. Nå har ikke du den rekorden lenger. Jeg kan jo bare fortelle det. Og da skal vi da åpne i dag. Jeg sier bare 22. for at det er jo da vi skal åpne. Så nå er det den 22. november. Jeg kjenner det jo på kulden allerede. Det klør i tynnstrømpebuksene. Jeg skal ikke fortelle hvor det klør her. Ja. Nei, skal vi ikke bare skjære snora? Ja, det kan vi da gjøre. Har du ikke saksa med deg? Helvetes hatten, altså. Det er jo så... Ja, det er jo for at du underrenner på denne helvete skolten din. Jeg trodde jo det var dotten din som kom over meg. Kan du holde deg, Snora? Åh, helve! Kan du ikke holde deg i ro? Hold deg, Snora! Jeg fann jo en sånn liten... Ja, men jeg har jo... Skal jeg klippe over meg pinsetten min, eller skal jeg ta denne lille rakkeren her? Ta denne lille rakkeren der. Han er så sexy. Da skjærer jeg bare over her, folkens. Da er det kløpt over. Vi har offisielt åpnet dette holdet, som vi da har hørt skulle være åpnet for lenge siden. Det hørte vi helt oppi fra Finnmark, som var en bortgjemt kommune som var knæle hovedstom, men vi ordfører og sånt der oppe. Vara, ordfører. Kan du ta opp den der drammen? Jeg trenger en karsk i kulden. Nå skal vi da vel si at det er offisielt åpnet. Ja, dette er årgang natt til torsdag. Det var derfor ikke du kunne komme på syklubben. Styrer meg det forbannet brennevinet ditt. Jeg sier da vel faen i syklubben. Nei, det har du nok ikke gjort før. Ja, og syklubben må hete uten en tråd. Og vi trenger ikke flere medlemmer. Skal jeg holde her? Holde der. Så vi får opp en kopp. Jeg vet ikke om det lå med reklame på TV. Det var nå bare europris. De er nå så billig på alt. Det er nå vi også. Ja, vi er nå egentlig ganske billig. Og vi får i en karsk. Jeg må ikke sølle med droppene. Og det er... Da erklærer vi offisielt Toventunnelen for åpna, folkens. Ja, jeg kan prøve å drikke sånn så ikke huva dette ned. Få nå en jævla karsk også. Skål for dette landet. Det er fint her i Finnmark. Nordland, mener du? Ja, der er det også fint. Ja. Takk for oss. Takk for oss.